henger gjengen med. Nå er det på mute, og så... Test. Nå er det virkelig ikke mange dager igjen til valget. Det er innmari gøy å merke den fantastiske stemningen som er overalt. Jeg flakser jo rundt hele landet, men det er akkurat den samme gode stemningen uansett hvor jeg kommer. Og det er fordi at vi driver en bra valgkamp. Vi smiler, vi har lave skuldre, vi har et offensivt budskap. Og nå gjelder det bare at alle gir hjerne i de siste dagene av valgkampen.